Vet du hva jeg gjorde i dag tidlig, Karl? Nei. Jeg spilte Quake. Ok. Jeg har kommet en ny remastered versjon av det spillet, opp til 4K-oppløsning og 4-play split-screen og funker på alle konsoler og crossplay og... Riktig. Ikke måte på. Dette er spillet du har spilt litt før. Spilt litt rann før. Det er jo 25-årsjubileet til Quake nå. Ja, riktig. Og da lanserte de da dette spillet på dagen, faktisk. 25 år etter det første spillet ble lansert. Og ikke bare inkluderer det originalspillet, det inkluderer de tre delscenene som fulgte med. Og en helt ny delse laget av Machine Games. Oi. Så det er en skikkelig kul pakke for alle som digger Quake. Det er ikke ofte du får liksom nytt content til et 25 år gammelt spill. Det er ikke det også. Så det her var en herlig opplevelse. Jeg hoppet selvfølgelig rett inn i den hard-portalen i starten. Ja, riktig. I veldig vanskelig grad ved å hoppe inn i forskjellige steder, dører eller sånn. Ja, brife litt. Brife litt. Ja, det er ikke så vanskelig da. Men, nei, det er ikke det. Bossene blir litt tøft, tenker jeg. Ja, men vi må jo ønske velkommen til en helt ny sesong av Spilluka. Oh, yes. Vi er in person for første gang på kjempelenge. Oh, ja. Og det er fordi vi er vaksinert begge to. Vi har fått dose to begge to. Fullvaksinert. Fy fader. Det er deilig, altså. Ja, det føles kjempegodt, men jeg har jo folk i livet mitt som ikke er det da. Ja. Barn og sånne ting. Så vi må jo fortsatt være litt forsiktige. Vi må det. Vi kan ikke senke skuldrene hele tiden nå, men det er litt sånn ro i sjela å ha fått dose to, føler jeg. Det er digg å se deg, Carl. Ja, like måte. Og vi er jo på Eldorado, ikke helt tilfeldig. For det første så har vi jo liksom begynt å spille inn på Eldorado dette magasinet når vi lager det. Men for det andre så er det jo den scenen bak her. I morgen står du og jeg, skal vi avsløre hvem som blir gjestet? Ja, jeg synes vi skal gjøre det. Og Bjørn. Og Bjørn. Bjørn, Frida kunne ikke. Nei. Så Bjørn skal være programleder for podcasten vår live her på Eldorado onsdag. Fra klokka 19, dørene åpner 18.30. Mulig å kjøpe billetter i døra. Jeg fikk beskjed om at det nettbestillingssystemet ikke er helt å stole på akkurat nå. Nei, det er vist litt i startfasen med sånne ting. Ja. Så i hvert fall hvis du kjøper i døra, så er du relativt garantert å komme inn. Jeg kan si ganske sikkert. Det tror jeg også. Vi forventer liksom, ja, hvis det kommer 10-15, så er vi fornøyde vi også. Ja, det er hyggelig hvis det kommer flere. Hyggelig hvis det kommer flere. Så jo flere, jo bedre, nesten. Så lenge ikke det går ut over covid-restriksjoner. Ikke sant, ikke sant. Og det er jo ikke bare podcast vår live du får se på scenen. Vi skal nemlig dekke Opening Night Live på Gamescom. Med selveste Jeff Keighley. Ja, Opening Jeff Live. Opening Jeff Live, ja. Og han har jo tweetet bilder med Kojima, som han ofte gjør. Kojima er bestevennen til Jeff Keighley. Ja, ja, ja. Og vi får se noe kult. Ja. Det blir jo litt sånn her, man håper jo alltid at det kan bli den der svære E3-presskonferansen. Mm. Det er ikke sikkert det blir det, men det kan jo hende det plutselig dukker opp noe veldig kult. Absolutt. Så vi skal sitte og følge med, ja. Imellom podcasten da, på en måte. Ja, for vi kjører liksom litt podcast, og så setter vi oss ned i salen sammen med andre, spiser popcorn og bacon crisp, ikke minst. Bacon crisp. Ja, så ser vi på den Opening Night Live. Kaste penner. Og så er vi da tilbake med litt sånn oppsummering, analyse og gjennomgang. Hva syns vi om det som ble vist frem? Det blir da sannsynligvis den der ukens hotteste spalten da, til podcasten, for eksempel. Det stemmer. Så podcasten kommer jo ut da samme dag, eller samme tid som pleier? Ja, vi legger den ut på torsdag. Vi gjør det, ja. Ja, ja, ja. Never mind. Kan vi, så kan vi. Ok. Okay. Det som vi har fått rykter om, da, som skal bli vist frem på Gamescom i år, er jo det bildet med Kojima som du snakket om, så han er jo tilsynelatende til stede. Ja, men da er spørsmålet, kommer det til å være mer fra Death Stranding Director's Cut? Ja, det er det der. Eller er det noe annet? Mest sannsynlig Death Stranding. Ja. Siden det kommer i september og liksom, ja. Men kan det jo være noe nytt. Kan det ennå vise det nye han skal jobbe med også? Som da mest sannsynlig ikke er Abandoned. Selv om mange har trodd det. Vi får se. Det går også, jeg vet ikke om det er bekreftet eller om det bare er riktig. Jeg tror det er bekreftet. Et helt nytt Saints Row skal bli vist frem på Gamescom ja, i år. Ja, det er lenge siden. Det er kjempelenge siden. Det vil bli vist frem noe nytt fra Lego Star Wars The Skywalker Saga. Det er også lenge siden vi har hørt om. Det har blitt utsatt. Riktig, for dette er jo da Lego Star Wars som tar for seg alle 9 filmene, ikke sant? Stemmer det. Det er ganske mye for et spill. Ja, det er masse, men det har jo, og så blir det bra, så kommer det til å bli kjempebra. Fordi Lego Star Wars-spillene har vært utrolig morsomme, altså. Det er bra alle disse filmene er liksom forent under en visjon. Så det er lett å kombinere det, ja. Ja, det er helt sant. Og så var vi Frida happy, fordi det var noe snakk om noe Super Monkey Ball. Ja, de har jo begynt å introdusere nye franchise-characters og sånn inni denne serien her. Ja. Så nå kommer jo Sonic og Tails og... Nettopp, og det også skulle de vise frem på Gamescom, skulle ikke det? Det høres riktig ut. Ja, kanskje. Det viktigste er at Frida er fornøyd. Yes. Vi går videre til Halo Infinite, som fortsatt ikke har fått data, da. Men alle antar at det blir i november. Det ser ut som november blir en litt sånn Xbox-måned, med Forza Horizon 5 og sånne ting. Nå er det da kjent at Halo Infinite vil bli lansert uten campaign co-op
og Forge. Riktig. Det kommer senere. Ja. Det ikke voldsomt mye jeg har spilt Halo-serien, men det jeg har spilt har jeg spilt I Coop. Ja, nettopp. Så jeg vet ikke, er det bare meg, eller dette en litt sånn serious blow for spillet? Det som tingen for noen det nok en dealbreaker. Mm. Noen tenker nok da at, ok, da venter jeg til det blir introdusert, fordi det godt å glede seg til å spille gjennom kampanjen, da, enspillerdelen I Coop. Ja, for det pleier å være sånn at du får liksom en rød og en blå Master Chief, basically, hvor du får altså, ja. Begge spiller som hovedperson, men du har to. Det er akkurat sånn det fungerer. Du har spisskunn. og det er jo Halo for mange, det å gjøre akkurat det. Ja, så, med en roommate eller en kjæreste eller et eller annet. Ikke sant? Så det påvirker ikke meg. Jeg har spilt I enspillerdelene solo, alltid. Mm. Og gleder meg til å bare synke inn I rollen som Master Chief igjen. Men dette spillet vil jo ha to deler. En gratis multiplayer-del, som det har vært en beta på I sommer. Det gud bedre enn lenge siden jeg har hatt spillet, så det mye vi kunne snakke om, for å si det sånn. Det har skjedd mye I sommer. ja, men det var da en beta for Halo Infinite multiplayer I sommer, og den var skikkelig vellykka. Folk digget det, og mange snakket om at ok, nå vi tilbake til liksom gode gamle Halo 2-følelsen og sånne ting. Hmm. Så det gratis-biten. Games as a service, ja, sikkert sesonger og alt dette der. Da det jo nailet noe av det viktigste. Absolutt. Og så det da en egen enspillerdel, som da ikke blir co-op, men som blir faktisk en enspillerdel du kan spille gjennom. Hmm. Jeg tipper november. Jeg synes det bedre at de utsetter deler av opplevelsen til neste år, enn å utsette hele spillet for å få med det. Det er sant. De kan ikke utsette dette en gang til nå. Nei, for de har utsatt det før. Ja. Litt på grunn av, et helt år, faktisk. Ja, litt på grunn av en ganske sånn middelmådig tilbakemelding, kanskje, på den første traileren. Ja, den var litt underwhelming. Ja, det var ikke det. Jeg synes ikke det så dårlig ut, men det så kanskje litt sånn generisk ut. Ja, litt sånn, ok, det var egentlig akkurat det man hadde forventet å se av et nytt Halo, ja. Og det ikke nok. Så hvorfor Infinite, liksom? hvorfor Infinite? Hvorfor ikke bare Halo det 6? Mhm. Det kommer et annet spill I november som jeg vet ikke hvor mange mennesker I verden det igjen som gleder seg til det, men Skyrim kommer til PlayStation 5 og Xbox Series X og S. Da kan du endelig spille Skyrim. Det en del ting med det spillet som litt kult. De skal blant annet implementere massevis av sånn brukerskapt innhold I verden. Ja, blant annet fisking. Det blir en ting. Mm. Det skal også være litt nye missions og sånne ting. En helt ny liksom, historiegren som man kan følge og sånne ting. Mm. Så det blir noe nytt her, men det jo litt rart da. Altså, det 10-årsjubileet til Skyrim, det også grunnen til at det kommer da 11. november. Mm. Det litt sprøtt altså. Hvor mange versjoner av det spillet har det faktisk kommet? Nei, det må nesten være en ny rekord. Mm. Men skal jeg si det noe, Carl? Mm. Jeg har ikke spilt mer enn åpningssekvensen av Skyrim før. Nei, det sant. Så jeg det I målgruppa. Ja, skal du spille Skyrim nå? Det hadde nesten vært kult, kanskje streamet eller noe sånt. Ja, det var Rune streamer. Som den eneste personen I hele verden som fortsatt ikke har spilt Skyrim. Ja, den siste Skyrim-spiller. Den siste Skyrim-spiller. Live på Twitch. Det hadde vært ganske gøy. Jeg tror det kunne blitt kjempeforsomt. Og så jo I tillegg Skyrim et ganske populært streamespill, så kan du hadde fått litt publikum. Altså. Ja, mulig. Jeg skal tygge litt på tanken. Men jeg ikke fremmed for ideen. Jeg har jo startet på det, liksom. Jeg eier spillet, og har liksom hatt lyst til å spille det før. Ja, fordi jeg spent på sånn her å spille det for første gang nå, 10 år etterpå. Ja. For det jo litt som å spille Skyward Sword nå. Mm. Så. Men det har jo blitt gjort en del opppussing av grafikken, særlig av sånn brukermods og sånne ting. Mm. Alle mods og sånt vil jo funke på PC, og noe av det vil bli implementert da også I konsolversjonene. Mm. Tenk på sånn Shrek og Thomas Hage og sånne ting liksom. Mm. Macho Man som drager. Macho Man, ja. Så nei, vi får se. Men I hvert fall så det litt kult å tenke på da, at det kommer enda en versjon. En next-gen-versjon av Skyrim. Du skal spille Skyrim, goddammit. Resistance is futile. Yes. Og mens vi inne på litt sånne ondsinnede greier, så jeg synes det så vanskelig å snakke om Activision Blizzard-ting om dagen. Ja, de er I litt hot water. Ja, og dette jo noe som har gått gjennom hele sommeren med saksøkinger. Først av delstaten California, som saksøkte Activision Blizzard for brudd på arbeidsmiljøloven, seksuell trakassering, forskjellsbehandling, straff til da, ansatte som sa ifra om uønsket forhold, og så videre. Og så har det blitt fulgt opp da, av aksjonærer, I selskapet har saksøkt Activision Blizzard, annonsører og sponsorer, også sponsorer av de forskjellige prosjektene deres, har saksøkt de. Kanskje kommer det også en sånn spillersaksøkingsgreie, sånn class action lawsuit. Det spekulasjon da, men jeg blir ikke overrasket hvis det også skjer. Nei. Og I den stormen her da, så skal de jo fortsatt gi ut spill, og det kommer nye greier og sånne ting. Og hver gang det dukker opp noen nyhetssaker, om da Diablo 2 Resurrected Beta, eller at nå kan PlayStation-spillere spille Call of Duty Vanguard, som det nye kodespillet nå I høst, så det sånn, det klinger ikke så godt da, hvis du skjønner.
Nei. Bare fokusere på det, liksom. Mm. Og så er det jo, det er, du kan jo si litt det samme om nye Ubisoft-spill, når ikke det har kommet fram store nok endringer innad i Ubisoft. Mm. Det er en del utfordringer i spillbransjen. Det er mye, mye dritt vi vet om, og mye dritt vi ikke vet om. Mm-hmm. Og det er litt tricky hvordan vi skal dekke det der. Ja, jeg synes det er vanskelig. Men det som er en helt legitim holdning til den type nyheter, da, for dette er veldig sånn tradisjonelle nyheter, ikke sant? Mm. Først kom lekkasjen om at okay, COD Vanguard, det skal hette Vanguard, og så kom bekreftelsen og liksom announcementen av at på det og det datum klokka sånn og sånn, så kommer liksom første traileren og sånne ting. Mm. Det er sånn tradisjonelle spillnyheter. Og det sitter jo folk i disse selskapene, tusenvis, av mennesker som aldri har seksuelt trakassert en eneste person. Dette er levebrødet deres, dette er stoltheten deres, dette er det de liksom brenner for. Mm. Og de spillene, er, det er jo det de jobber med. Også det er ja, da, dag, absolutt. Hverdagen deres, liksom. Det er, man kan ikke svartmale alle mennesker i et selskap, på noen sånn måte. Men det er jo litt av poenget er også det at sjefene på toppen er de som må gripe inn og gjøre noe. Ja, og det er derfor, de trenger et insentiv til å gjøre det. Nettopp, det er derfor jeg mener det er riktig at i sånne sammenhenger, at vi da, for eksempel, i hvert fall nevner, at ja. Ting ikke er helt ok liksom, på, i lederetasjene i det selskapet, ja. De selskapene. Sånn Blizzard, kjent for å være kjipe, har ja. Denne nyheten. Nettopp. Litt, et eller annet sånt. Ja. Mm. Og så er det lov da, å både kose seg med Diablo 2 Resurrected Betaen, som jeg vet mange har digget. Mm. Mange folk jeg kjenner som har spilt det, som er i syvende himmel. Ja. Også COD Vanguard, som kommer senere i øst. Mm. Du skal ikke ha dårlig samvittighet for det også. Men vær bevisst på at arbeidsforholdene påvirker da hverdagen til de som har vært med på å lage disse spillene. Det er et viktig perspektiv å ha da. Det er det. Og så funker det jo, må man jo si, å stemme med lommeboka. Ja. At hvis man vil make a stand, så kan man for eksempel ikke bruke penger på det. Det er også lov. Du, vi har hatt et ganske langt fravær i spilluka. Vi startet jo med nye spalter av Jon Cato, Troll og Dahl spalter. Det gjorde vi. Så ble Jon Cato sykmeldt. Og var borte lenge, men nå er han pinende tilbake. Han er tilbake. Han er tilbake. Vi skal over til hans nye spalte akkurat nå. Jeg må bare nevne det først, at jeg føler meg litt sånn ekstra truffet av ukens, ja, ukens trådhold. Ja, can't imagine why. Nei, så det blir ganske åpenbart hvorfor etter hvert, og kanskje vi kommer litt tilbake til det etter det også. Og så må også advare om at Jon Cato i kjent ånd bryr seg ikke om at ikke alle i verden har spilt Final Fantasy 7. Så det kommer en ganske stor Final Fantasy 7-spoiler. Det gjør det, og det, vi nevner det mest fordi den remaken har kommet ut. Ja. Så det er jo nå en ny generasjon av folk som ikke helt vet hva som kommer til å skje videre, ikke sant? Så ja. Det er bare derfor vi nevner det. Så hvis du er stresset for det, så får du, ja, jeg vet ikke hva vi skal, du må nesten skippe. Må nesten hoppe over. Ja. I det øyeblikket du hører han begynner å si fei, ikke sant? Han sier fei. Så kan du skippe noen sekunder, det er veldig kjapt, mm. Og så er det over. Så er det alvart. Men her er i hvert fall Trollhålspalten denne uken. For en god del år siden var jeg i Paris for å møte en utvikler og prøve et spill som jeg for lengst har glemt. Jeg kom en dag før jeg skulle, fordi jeg hadde aldri vært i Paris før. Og jeg tenkte at det ble gøy å være litt turist. Kunstinteressert som jeg er, tenkte at jeg skulle besøke Louvre i noen timer. Det berømte museet der Mona Lisa er utstilt. Med 3 timer på meg tenkte jeg at det burde holde for å få med meg alle kunstverkene som var utstilt i museet. Jeg begynte ved hovedinngangen og jobbet meg mot Mona Lisa. Jeg hadde en liste med kjente kunstverk som hang der, som jeg krysset av en etter en, mens jeg rushet gjennom saler og korridorer og utstillingsrom. Jeg husker veldig lite av mitt Louvre-besøk. Malerier og kunstverk fløy forbi øynene mine i raskt tempo. Louvre har 35 000 kunstverk på utstilling, og mitt hovedformål med å besøke museet var å runde det. Jeg ville se alt som var der, så at jeg kunne krysse Louvre av min bucketlist og gå videre med livet mitt. For meg var Louvre som en achievement eller et trophy, noe som skulle låses opp og fullføres så raskt som mulig, for deretter å arkiveres. En prestasjon som skal oppnås og bli ferdig med. Da Microsoft innførte achievements på Xbox 360, prestasjoner i spill som belønner deg med poeng som blir lagt til din gamerscore, så syntes jeg det var genialt. I dag hater jeg achievements. Jeg misliker at spillskaperne og spillutgiverne har laget en smørbrødliste for hva og hvordan vi skal oppleve spillene. At de har laget konkrete mål vi skal jobbe mot for å få noen virtuelle poeng, slik at vi skal føle at vi har oppnådd et eller annet.
Jeg hater at det å få Platinum Trophy eller 1000 i gamerscore betyr at man har fullført alt et spill har å by på. Men jeg skjønner at mange liker det. Jeg skjønner gleden ved å få et pling på skjermen og et bilde av en pokal eller noen poeng og føle at man har oppnådd noe. Men hva har du egentlig oppnådd? Du har fulgt en lista med instrukser som sier at du skal crafte 500 tømmerstokker, drikke 200 potions eller drepe 100 nazister. Er du completionist, en som føler man må jobbe mot platinum eller full gamerscore i alle spill, så sitter du og grinder deg gjennom meningsløse handlinger for å oppfylle noen kriterier utviklerne har snekret sammen i siste liten. Og alt du får igjen for det er noen virtuelle poeng eller en tegning av en pokal. Achievements og trophies tar nemlig fokuset bort fra det som burde være viktig, nemlig din egen personlige opplevelse av dataspillene. Om jeg skal bruke mange timer på å samle 100 samlekort gjemt rundt omkring i et åpent verdensspill, er det ikke fordi en gratulasjon skal poppe opp på skjermen, men fordi jeg faktisk vil lese hva som står på kortene, eller at kortene gir meg noe av verdi i spillet. I tillegg er achievements og trophies ødeleggende for spill som kulturuttrykk. Tenk deg at du spiller Final Fantasy 7 for første gang som tenåring. Tårene renner nedover kinnene dine mens du ser på Cloud som tar farvel med Aerith. Pling! Achievement unlocked. Lost a loved one. Achievements ødelegger innlevelsen. De bryter med illusionen om at det som skjer på skjermen er viktig og ekte, og de skaper distanse mellom spilleren og spillopplevelsen. Jeg vet at det er mange der ute som digger trophies og achievements, og det er strengt at det ikke er noe galt i det. Alle skal få lov å spille spill sånn som de selv vil. Men for denne gamle gubben som har kjempet for at spill kan være et modent, reflektert og viktig kulturuttrykk i 30 år, fremstår achievements og trophies som noe barnslig som holder mediet vårt tilbake, i stedet for å heve det til nye høyder. Målet med Louvre-besøket mitt for mange år siden var å få Platinum Trophy for Louvre, og se alle kunstverkene på de timene jeg hadde tilgjengelig. Det resulterte i en veldig forglemmelig museumstur. Hadde jeg kunnet gjort det igjen, ville jeg hatt en helt annen tilnærming. Jeg hadde utforsket museet rolig, i mitt eget tempo. Jeg hadde prøvd å finne noen malerier eller kunstverk som talte til meg, og brukt tid på å bli kjent med det som føltes viktig og vakkert for meg. Da hadde jeg neppe fått et Platinum Trophy, men jeg hadde fått min egen, helt personlige Louvre-opplevelse. Ja, som spilljournalistikkens største platinum-entusiast, Rune, hva føler du nå? Ja, for det første, det tror jeg ikke jeg er. Er du ikke det? Nei, det tror jeg ikke. Men jeg er en ganske stor platinum-entusiast. Du er det. Jeg, for meg personlig da, og så er jeg helt enig i absolutt alt Jon Cato sier, bortsett fra det elementet med hvor gøy det er da. Fordi det å få det der platinum-trofiet, og liksom vise deg selv og hele verden, at dette spillet har du virkelig rundet, liksom. Dette her har du gjort alt mulig rart, liksom. Du har blitt en del av dette spillet. Ja, du har gjort hjemmeleksene dine. Gjort hjemmeleksene. Det føles godt, da. Det føles godt for meg. Ja. Men det har vært for eksempel med Returnal, som jeg tok platene med i sommer. Det tok meg jo rundt 110-20 timer til å få det Platinum Trophy. Og jeg overdriver ikke. Jeg tror 15-20 av de gikk ut på å finne liksom et par av de der siste cypherne som jeg manglet for å få liksom de trofiene der. Ja. Og da, det er bare snakk om å regenerere og regenerere disse verdenene, fordi de rommene som de var i spånet ikke sant? Nei, sant. Nei, fordi det kan ødelegge spill for meg. Det er at, altså, dårlige achievements, eller trofies som bare som ikke er gøy, da gidder jeg ikke. Nei, men jeg synes fortsatt det var gøy da. Ja. Og, som et lite testament til hvor gøy det var, etter at jeg fikk Platinum Trophy, så fortsatte jeg å spille Returnal. Ja, det er jo bra. Og jeg rundet det flere ganger til. Jeg rundet det en gang uten å dø en eneste gang hele dritten, liksom. Og gjorde en del sånne ting, da. Mine mål, ikke sant, som Jon Cato snakker om. Det var mitt mål, var å kunne klare å komme gjennom uten å dø. Så jeg har liksom fortsatt glede av spillet, selv om jeg satt der i 15-20 timer og banna svarta. Ja. Nei, det er jo, det finnes, altså noen av mine favorittspill har jeg ikke platinum i. Rett og slett, fordi jeg har ikke, det er ikke sånn jeg spiller det, liksom. Nei. Jeg er litt enig i at det kan være forstyrrende. Litt sånn på samme måte som de der gameplay recording has paused because you entered a blocked scene. Ja, ikke sant? Det er sånn, ok, nå vet jeg at det kommer til å skje noe. Ja, nettopp. Og det er jo litt sånn dust. Du, vi skal gå gjennom ukens anmeldelser og utgivelser, og tenkte å begynne bare kjapt med å nevne at det kommer en anmeldelse nå hvert øyeblikk, både på vår kanal,
fra deg, mm. og på NRK fra meg, av 12 Minutes. 12 Minutes. Ja, det ble lansert forrige uke, et spill vi har gledet oss voldsomt til. Jeg fryktelig spent på hva du syns. Ja, ligge i målet. Jeg vet ikke hva du syns. Vi har ikke snakket om hva vi syns enda. I det hele tatt. Men jeg har skrevet min anmeldelse, og den levert, så den kommer i hvert øyeblikk. så vi får se. Jeg kjempespent på generelle mottagelsen, rett og slett. Mm. Jeg tror, jeg ser for meg at det kan være et ganske splittende spill. Det er såpass gammel å være enig om. Jeg har også anmeldt Psychonauts 2 for NRK, og det var en utrolig hyggelig opplevelse. Ja, for jeg ser at jeg har fått veldig bra anmeldelser. Og det er ikke uten grunn også, fordi for det første, dette spillet her har jo hatt en utrolig trang fødsel. Psychonauts ble aldri noe superhit. Det var en stor kultfavoritt blant liksom, kjennere av Tim Schafer og fans fra liksom, Monkey Island-tiden og sånne ting. Et utrolig bra spill og morsomt spill, men ikke et veldig sånn, teknisk kompetent spill. Mye knoting med kontroller og sånne ting. Ja, det er det jeg har hørt. Jeg har vurdert å spille det mange ganger, men jeg er litt forberedt på at det kan være litt tungt i 2021. Men manuset og rollefigurerne og settingen og alle disse tingene var såpass sterkt da, at jeg og mange andre regner det som en klassiker. Selv om vi har knota mye med bosser og sånne ting. Men det har tatt så lang tid. Også Psychonauts kom i 2005. Den første som skulle fende oppfølgeren, det er jo Notch, Minecraft Notch. Ja, ok. Ja, det er kanskje greit at ikke han... Ja, ikke sant? Han skulle inn med 18 millioner dollar eller et eller annet, og så gjorde han ikke det likevel, og så kom det Kickstarter, og så ble rettighetene, og så Double Fine ble kjøpt opp. Notch begynte å tro på Q. Ikke sant? Masse greier som har skjedd frem og tilbake. Men så ble det til slutt liksom, ok, nå setter vi i gang med produksjon. Vi fikk inn en del penger på Kickstarter. Produksjonen er i gang, og så er jo nå Double Fine kjøpt opp på Microsoft. Så det er litt morsomt at dette er da sannsynligvis det siste Double Fine-spillet som kommer på alle plattformer, for det kommer også på PlayStation. Jeg vet ikke om saken også strever det. Nei, det spørs vel kanskje. Men det er så bra at det kan komme saken også tre. Det kan være. Det er et skikkelig, skikkelig, skikkelig bra spill. Du blir ordentlig glad i disse rollefigurerne. Selv om du ikke har møtt Raz før, altså Rasputin, hovedpersonen, en 10 år gammel gutt, med sånne psykiske krefter da. Du blir umiddelbart glad i han. Du får noen glimt av fortiden hans, og også masse referanser til ting som har skjedd før også Psychonauts 1, som også var i det første spillet. Det er et veldig rikt og flott univers dette her, og så er det morsomt, så det holder også. Det er så mye bra humor i det spillet. Men det er jo det blant annet da, Tim Schafer er god på. Absolutt. Humor i spill, og det er ikke mange som er god på det. Så det er bra av Tim Schafer. Ja, humor med litt dybde. Du kan jo lese hele min anmeldelse på nrk.no/anmeldelser, men jeg har lyst til å nevne et poeng som jeg trekker frem her, og det er jo litt, dette er på en måte litt nerdenes hevn type historie da. Alle disse barna da, ungdommene, som er lærlinger, også Psychonauts lærlinger, de representerer på en måte alt som er litt annerledes og unikt, og som skiller seg litt ut fra mengden, og som har noe særegent ved seg, liksom. Og her dyrkes det som en superkraft, ikke sant? Og det blir skikkelig empowered og sterke. Ja, det er kult. Av å være annerledes. Det er stilig. Og det er et sånt budskap som hviler over hele den opplevelsen her, som jeg setter så stor pris på. Det er ordentlig, ordentlig flott å se også. Så dette er en sterk opplevelse, og en veldig morsom opplevelse, som jeg bare anbefaler varmt. Ja. Gav det ternekast 5. Kanskje jeg skulle streame det første gang? Er det gøy? Ja og nei. Microsoft har jo sluppet, eller Double Fine har jo sluppet en video nå, sånn The Story So Far, hvor det tar for seg både Psychonauts og denne VR-opplevelsen, som er et sånn historieledd da, mellom Psychonauts og... Det er litt sånn Kingdom Hearts, at du må spille masse forskjellig på forskjellige plattformer. Ja, for dette er VR, PlayStation VR-spill, som kom for et par år siden, hvis jeg ikke husker det feil, som forteller liksom en... Det starter der hvor Psychonauts 1 slutter, og så forteller han da historien frem til Psychonauts 2 begynner. Og det er veldig direkte link der, men jeg vil egentlig først og fremst bare anbefale å se den videoen, den ligger ute på YouTube. Veldig god gjenfortelling. Ja, jeg vet ikke hvor mye det slår ut, men det er sånn kantinekonsert her borte. De driver og borrer og setter opp noen møbler og noen greier. Yes. Det er ikke sceneshowet vårt de snekker. Nei. Det blir ganske... Det er kanskje neste uke. Jeg vil også bare nevne kjapt da, de to spillene vi har snakket om nå. 12 Minutes, Psychonauts 2, Game Pass. Begge er på Game Pass. De er på Game Pass, ja. Så der har du Game Pass, så er det bare å laste den og prøve den i. På torsdag kommer No More Heroes 3 til Switch, og dette kommer nesten ingen til å spille, tror jeg da. No More Heroes 1 og 2 er ikke veldig stort. Nei. Men jeg digget begge de to spillene. Ok. Og jeg er liksom ikke helt sikker på om jeg kan stole på min opplevelse den dag i dag da, fra de to spillene, men jeg synes de var
amazing. Mm. Veldig rare, veldig annerledes og unike og spesielle. Jeg har sett litt sånn trailers og gameplay footage fra No More Heroes 3. Mm-hmm. Det er i hvert fall mye. Ja, det er veldig sånn, mye. Det er mange inntrykk i de, ja. De videoene der. Ja, det er helt sant. Så, men det kommer i hvert fall, og hvis det noen fans, så vil du da ha muligheten til å oppleve det på torsdag på Switch. Mm-hmm. På torsdag kommer også en remake av Myst på PC og Xbox. Dette er jo da et spill som har vært ute på Oculus Quest, men som nå da blir tilgjengelig for andre. Og du må ikke spille VR, nå er det i 2D også, men du kan velge da å spille det i VR. Litt som Nintendo 2DS på en måte. Litt som Nintendo 2DS. At først så var det som 3D var den store tingen, også, men nå kan du få det uten 3D. Mm. Og så da i dag, Carl, jeg gleder meg så vilt. Det er en ny sesong av Destiny 2 fra i dag. Okay. Men en time før den sparkes i gang, altså klokka 18.00 i ettermiddag, så skal Bungie vise fram neste delscen. Det heter jo da The Witch Queen, handler om Savathun, som er en sånn skyggepersonlighet som har vært liksom i bakgrunnen nå i hele Destinys historie, egentlig. Ja, for jeg så en sånn tweet om at liksom all of Destiny has been leading up to this. Ja, og de har bygd opp på den måten. Ja, de sier men er at det sant? Ja, jeg vet ikke, for de har sagt liksom rett ut at denne Destiny-opplevelsen har du aldri sett før. Nei. De bygger opp til noe som jeg håper de klarer å innfri da. Mm. Så jeg er veldig, veldig spent altså, på den pressekonferansen de skal ha, eller streamen da, som de skal ha klokka 18.00, hvor de skal snakke om da Witch Queen som kommer rett over nyttår. Er det tilfeldig at MMO-er har veldig like navn på expansions? Nei, jeg vet ikke. Du har liksom Lich King, Witch Queen, ja. Du har Shadowlands, Shadowbringers. Mm-hmm. Det er sånn, det går i baner. Ja, det gjør det. Det er mye shadow og hekser og... Ja, mye shadow, mye below, mye dark, mye crusade burning. Mm. Mm. Ja, det er sant. Jeg vet ikke. Jeg spiller bare Destiny, så... Ja, det, jeg spiller ikke bare Destiny. Bare Destiny? Ja, ikke nå lenger. Jeg, vet du hva? Jeg har ikke... Tror jeg halvannen måned siden sist jeg spilte Destiny. Jeg har vært innom og gjort et par sånne ting. Liksom. I can quit whenever I want. Ja, men jeg kan det. Ja, nei, men jeg tror på det. Jeg gjør det. Jeg mener det, seriøst. Det er ikke sikkert jeg alltid trodde på det, men jeg tror på det. Nei, det er sant. Det er ikke sikkert alltid jeg snakket sant heller, når jeg sa det. Nei. Men nå har jeg et veldig sunt og fint forhold til det spillet her. Du har vært gjennom mange faser. Mange faser, men nå er det også digg med nye sesonger. Ja. Og sånn som forrige sesong spilte jeg aktivt og mye da, i 3-4-5 uker. Og så etter det så gjorde jeg ting som kom på reset. Som tok en time eller to i uka. Ja. Og det var det liksom. Et raid her og der. Ja. Mm. Fin måte å spille den type Games as a Service-spill på egentlig. Mm, litt sånn festrøyker. Festrøyker. Festjunkie. Festjunkie. Ja. Du, vi må avslutte med et flunkende nytt gameplay-klipp som har kommet fra et spill mange har begynt å glede seg til nå. Det er et kinesisk... Ja. Det stemmer. 3D action-adventure-rollespill. Det kom jo en trailer for en god stund siden, ja. Helt ut av det blå. Helt ut av det som blå. Bare blåste folk av banen, med god grunn. Absolutt. Det heter Black Myth Wukong. Black Myth Wukong. Basert på den kinesiske legenden Journey to the West. Riktig. Jeg tror den heter noe annet på kinesisk, men jeg kan ikke mandarin, så det er akkurat hva det er, det vet jeg ikke. Kanskje bare Journey. Kanskje det er eller Wukong. Ja, for eksempel. Det er da et helt nytt, sånn 12-minutters lang, 12 minutter lang gameplay-video som har kommet ut nå i Unreal Engine 5. De har gått over til Unreal Engine 5 med DLSS-støtt og alt mulig rart. Det ser så latterlig lekkert ut fortsatt. Ja, det ser altså, så rart. Jeg vil spille det nå. Det er mange som har etterlyst spill som ser next-gen ut. Ja. Dette her ser ganske next-gen ut. Ja, animasjonene, omgivelsene, miljøene, fighting-systemet. Snøen. Snøen, you guys. Den skal vi lage mange peniser i også, når vi spiller det spillet. Ja, det blir nok mange peniser. Mm. Men jeg har ikke tenkt å vise hele den ferske gameplay-videoen. Du kan gå på YouTube og søke opp Wukong, Black Myth. Mm. For å se den. Et lite utdrag. Det utdraget jeg likte best. Det kommer også en bosskamp etter det du ser her, som også var veldig, veldig fett. Ja, jeg tror jeg vet hva du snakker om. Mm-hmm. Men vi la i hvert fall det klippet avslutte ukens spilluka, og så er vi da forhåpentligvis tilbake neste uke med flere hotte spillnyheter. Og så kan du komme på Gamescom i morgen. Thank you.